Hei sånn, Daniel her, og jeg har bare lyst til å dele litt med deg litt av hva jeg har opplevd i dag. Jeg har vært på møte med Eric Johnson og Laura Valton, og det var utrolig sterkt å være på møte med de. Kjenne Guds nærvær kom og vært på Bethel Church på klokka 1 gudstjenesten, og det var skikkelig heftig å være der. Jeg var med Håvard Pedersen, og vi kunne kjenne nærværet, vi kunne kjenne Gud, vi kunne føle at Gud var til stede, vi kunne kjenne at han bare kom i himmelen, og at det var bare en himmelsk atmosfære som bare kom. Så det var skikkelig digg og heftig. Så det de snakket om i hvert fall, det var veldig mange sterke ting. Det var Lauren Valton snakket om, så det er kona til Grayson Valton, hun snakket om det at vi trenger å gå tilbake til løftene, til hva Gud har for oss, hva Gud har lyst til å si til oss, hva han ønsker at vi skal gå inn i. Og at vi trenger å tenke gjennom de løftene som er når vi tenker på strev i enkelte situasjoner gjennom livet vårt. Og så kan vi gå gjennom sesonger som har vært, så kan vi tenke på hva som har skjedd, og hva vi har gått gjennom, og hvordan gjennombrud vi har fått. Og Laura fortalte at hun hadde fått gjennombrud, for hun fortalte at i 4 år først hadde hun hatt frykt, og hun hadde prøvd at hun gifte seg, og etter det ble mamma plutselig, og så sa hun at med økning av forbør, så kommer presset ansvar også. Men så sier hun også at jeg tar knemme for at sesongen min har skiftet, og at hun har på en måte fått lov å gå inn i Abrahams velsignelse, og at der kommer fred, hvile og glede. Så hun sa noe av det som er viktig, er at noen nøkler for henne er det å ikke parte med frykt. Ikke liksom si, yes, det er frykt her, derfor går jeg gjennom det her, og jeg har frykt i livet mitt. Men vi vet at våres arv kommer gjennom løfter. Sånn som er Gud, sånn som er Abraham, ikke sant? Isak, løftesønnen. Det er akkurat det der vi må bare se gjennom. Så sa hun noen nøkler som er det her. Den ene nøkkelen er, hvordan vil det se ut å bli som forelsket i Jesus i situasjoner hvor vi er presset, hvor vi bare kjenner presset, kjenner at ting er vanskelig og tungt. Hva skal vi gjøre? Hvordan skal vi bare... Og det er det at hvordan vil det se ut, og hvordan vil det kjærlighet se ut akkurat nå? Det var en nøkkel. Og så andre nøkkel var det å være sårbar i fellesskap. Altså, ha fellesskap og være sårbar. Og la mennesker holde frem speil i livet mitt for å se hva som virkelig skjer i livet. For å se hvordan jeg påvirker de rundt meg. Om vi skal være ærlige på innsiden, er det så svært, svært viktig å snakke om. Så det var veldig fint. Og så snakker hun om det her, han her sa at jeg kan se Guds nåde ved livet mitt, hvordan jeg kan være i prosess i livet mitt. Som Abraham gir Gud meg mulighet til å være i prosess. Jeg går inn i en sesong hvor jeg innser at Guds løfte kommer over livet mitt gjennom løftet. Og jeg vil at hva enn jeg er borte, hva enn jeg gjør, så skal det komme fra en fri, hun er kvinne, så skal jeg fra en fri kvinne. Og så skrev hun at hun er veldig gira for den sesongen som hun er i nå, og at hun følte en sesong av forløsning. Så det var et veldig sterkt budskap, og delte med oss i ca. 15 minutter om det, og man kan se det på iBattle TV. Jeg ble i hvert fall påvirket av det, og jeg syntes det var godt å høre fra det her, at man ikke skal være åk under frykt og ha frykt, men bare være fri i Herren, og bare kjenne at Gud er god, og at man bare skal få lov å kjenne at Jesus er til stede, at han er Herre, at han regjerer i livet vårt, og at han gjør ting, og at han er med og bare bringer gjennombrud. Så en annen ting var at Eric Johnson snakket. Og Eric Johnson er jo bare så herlig, jeg liker han så godt. For det første, så Eric Johnson, han er jo nesten død. Han har jo øreapparat. Så han snakker litt merkelig. Og tenk at han er sønn til bilen. Han har sett utallige folk bli helbredet for døvet og alt mulig. Og likevel så er han selv nesten død. Og må ha øreapparat. Men Gud bruker han noe mektig. Og han er jo pastoren i Vedding, så han er jo herlig. Så jeg connectet med Eric Johnson bare for noen dager siden og pratet med han, intervjuet med han. Så det er veldig fint. Så jeg håper denne artikken kommer ut snart i avisen. I hvert fall med Eric Johnson så sier han det her. Så snakker han... Det var to budskaper. Så Eric Johnsons budskap var veldig det her og den her. I stedet for å spørre Gud som kristen, så er det veldig sånn at du spør Gud, hva er Guds vilje for livet mitt? Gud, hva vil jeg skal gjøre i livet mitt nå? Hva har du for meg? Så skal vi heller spørre Gud, hva er det du bygger opp i meg? Fordi at når vi har tatt imot Jesus, så er det ikke noe annet alternativ eller mulighet. Jesus er eneste tryggheten. Så det er liksom det som er viktig, at vi ikke bare går rundt og spør Gud, hva er vilje for livet mitt, Gud, når du bare vet, Gud, hva er det du gjør i meg akkurat nå, for jeg går inn i vilje, jeg er en sønn av deg, du bor i meg, du har tatt bolig i meg, du har valgt meg, du har dødd for meg på korset, og vi er sammen. Så snakker han også om det her, at det er mange som refererer til Jesus som bare en kompis, bare sånn en kompis, eller at man bare går til Jesus når man trenger noe, man trenger hjelp, men det er bare viktig å bare forstå at Jesus er Herre. Jesus er Herre. Og så sa han også det her, jeg vil utfordre deg. Er Jesus Herre i livet ditt? Er Jesus virkelig din Herre? Er han virkelig din mester? For ofte så sa han at det kan være folk som er bare fær på så som en konferanse for å holde seg åndelig, man ber så mye, men allikevel så er ikke Jesus Herre på livets områder. Så snakk om det her, at han må være Herre.
Og at han ikke bare er en god kompis, men at han er Herre, han er vår Herre, at vi har frykt for han, og at vi går inn i han. Og hvis vi har tatt det budskapet Guds rike riktig gjort, så skal vi ikke ha en rømningsplan. Vi kan ikke ha det. Vi kan ikke ha en rømningsplan. Det eneste som er alternativet er Jesus, og han skal være Herre på alle felt i livet vårt. Så det er sant. Så da har spurt Erik oss, spørsmålet er Jesus Herre over alle områder i ditt liv? En av indikasjonene om at Jesus ikke er Herre over i livet ditt, kan være at teologien din er veldig selvsentrert. At din fremtid er bare om deg. Alt er bare om deg. Din rettferdighet, alt er bare om deg. Hele evangeliet handler om deg. Og det er ikke det som er tingen. Da viste jeg at da har man gjerne svakheter i forhold til Jesus. Men at Jesus har valgt å være inne i oss. Og Jesus, han er så gyre. Når jeg er i blikket, liksom, at Jesus sier ja til oss, snakker Erik om, så er det at i blikket vi sier ja til Jesus, så sier Jesus ja til oss. Han bare, de har sagt ja til å bli kjent med meg. Yes, jeg tar bolig dem en gang. Det er ikke sant han inviterer en, at han sier, den her personen der, har sagt ja til meg. Jeg er nødt til å bo i han. Nei. Engler, kan ikke dere gjøre det i stedet for? Nei, det er ikke sant. Han har valgt å gjøre det. Og da færer han inn og bor i oss, og tar bolig i oss, og så er han der, så blir han vår Herre, og så kan han få lov å være i oss. Så Jesus, han setter oss som nummer en når vi sier ja til han, men setter vi han som nummer en, prioriterer vi han først i livet vårt, eller har vi det sånn, ok, jeg er frelst, jeg skal gjøre alt mulig annet, og det tre jeg har til overs, det skal jeg bruke på Jesus, det skal jeg bruke på å søke Gud, eller er det sånn at vi bare søker momentant, og bare sånn, yes Gud, jeg skal søke deg, yes Gud, jeg skal finne deg, yes Gud, jeg skal gå i ditt nærvær og ditt liv. Det er en veldig forskjell der, så jeg bare tror at det er så viktig for oss som troende å ta del i det, og bare forstå forskjellen mellom det og det andre. Og når vi gjør det, tror jeg, så kan vi få lov å bare vandre i Guds herlighet som Guds barn, Guds sønner og døtre, på en mektig måte. Så jeg vil bare oppmuntre deg til det, at bare virkelig forstå din identitet i Jesus, forstå hvem du er, forstå at du er en bærer av vekkelse, forstå at du er en bærer av Guds herlighet, så kan du virkelig få lov å gå inn i alt det Gud har for han har veldig spennende ting for livet ditt. Så herlig. Så det her er bare et litt referat fra det jeg fikk fra budskapet der, og Jesus helbreder meg også i skuldra. Delvis, jeg hadde mye smerte og tension rundt det, og de tensjonene i muskulaturen for bort. Jeg har en liten skade i skuldra som enda ikke er borte, en dyp knute, men det skal bli bra i Jesu navn til hvert. Men det er herlig, så ære til Jesus. Så Jesus er fantastisk, han er spennende, han er god, han gjør så masse mektige ting og gjerninger i livet vårt, så det er helt rått, det er helt fantastisk å bare følge Jesus, bare wow, det bare skjer det ene til det andre til tredje, fjerde, det bare skjer ting hele tiden, sånn drrrt, sånn pyramide, så det er skikkelig kult. Så Gud er god, så jeg bare forløser det over dere, og har du lyst til å se det budskapet her, anbefaler å gå inn på iBattle.tv og se det. Og forresten så nevnte Erik også det at Sean Fort, han hadde vært i Reading der, og så hadde de tatt opp offering, og de har gitt ham 200 000 kroner, sånn cirka $25,000, og han er nå i Irak og alt mulig, og bare har møter og ber for unger, og ser folk bli helbrede. Og en av tingene Sean gjør for i muslimske verden, er at han fær, det er så mange muslimer som har drømmet om Jesus, at de ser Jesus, at de har drømmet om en hvit mann, og ikke vet hvem det er. Så Sean, han bare fær til muslimske lander, er utenfor synagoga, og treffer på folk som kommer ut, og så sier han til dem, hei, unnskyld du, har du hatt en drøm av en hvit person? Og de bare, nei, ok, ha en fin dag. Har du hatt en drøm om en hvit person? Og han bare, ja, a man in white, yes. Og så bare, ja, kom hit, skal jeg fortelle hva det er. Og så har han ledet så mange muslimer til tro gjennom det. Så det er helt vilt. Det er sånn supernatural lifestyle. Jeg digger det. Fantastisk herlig. Så Gud er god. Han virker sterkt i oss. Han går gjennom oss. Og han er i oss på en sterk måte. Så vær oppmuntret og vet at Jesus elsker deg utrolig høyt. Amen.